preget av global konkurranse mellom motstridende interesser. Verdensorden, slik vi kjenner den, utfordres både utenifra og innenifra. Enkelte hevder at uklarhet rundt spørsmålet om noen vil ta liv for å beholde en FN-ledet verdensorden i fremtiden. Våre åpne og demokratiske samfunn utsettes for maktbruk som utnytter våre sårbarheter, militære og økonomiske virkemidler, etterretning, teknologiutvikling og desinformasjon brukes om hverandre for å oppnå politiske målsetninger. Denne brede virkemiddelbruken utfordrer vår forståelse av konfliktspektret mellom fred, krise og krig. Dette understreker viktigheten av å ha kunnskap om verden rundt oss. Og etterretning er et annet ord for informasjon. Informasjon som er nødvendig for å kunne ta gode beslutninger. Etterretningstjenesten skal skaffe informasjon som ikke kan hentes inn på noen andre måter. Slik kan den bidra til å redusere usikkerhet i sikkerhetspolitiske beslutningsprosesser. God etterretning i våre nærområder bidrar til forutsigbarhet og avspenning. Norge vet hva som foregår i sin egen bakgård, og har en selvstendig forståelse av aktiviteten i våre nærområder. Etterretningstjenesten fremskaffer norsk etterretning til støtte for norske beslutninger. Tjenestens oppgave er å beskrive situasjonen som den er, ikke som vi gjerne skulle ønske at den kunne være. Nettopp derfor er det også viktig å understreke at etterretningstjenestens vurderinger er et av flere innspill til norsk forsvars-, sikkerhets- og utenrikspolitikk. Etterretning bidrar til god situasjonsforståelse. Vårt åpne, demokratiske samfunn er under press. Det gjør det enda viktigere med en åpen og kunnskapsbasert debatt om våre sikkerhets-, forsvars- og utenrikspolitiske veivalg. Da er det helt nødvendig at alle har mulighet til å tilegne seg hovedtrekkene i E-tjenestens vurdering. Det er en mulighet vi får ved hjelp av fokus. Fokus er etterretningstjenestens ugraderte vurdering av det utfordringsbildet Norge står overfor. Og med disse ordene gir jeg ordet til E-sjefen. Forsvarsminister, forsvarssjef, øvrige, riktig god morgen. Jeg står her i dag som representant for Norges sivile og militære utenlandsetterretningstjeneste. En rekke av de poengene jeg kom inn på nå i forbindelse med overlevelsen av fokus vil bli ytterligere utdypet i et eget foredrag i kveld i Oslo Militære Samfunn, hvor jeg vil gå mer inn i detalj. Etterretningstjenesten publiserer i dag sin årlige åpne trusselvurdering. Fokus 2019 er vår niende i rekken. Fokus er etterretningstjenestens ugraderte vurderinger av de mest sentrale utviklingstrekk innenfor de land og tema som tjenesten har gitt i oppdrag av regjeringen å følge. Dokumentet skal bidra til en opplyst offentlig samtale og vise at vi er vårt samfunnsoppdrag bevisst. Våre beslutningstakere har beskrevet en verden preget av omskiftelighet og uforutsigbarhet. Dette stiller krav til min organisasjon, mine medarbeidere og vår måte å samarbeide på, både internt og med nasjonale og internasjonale partnere. Ved utgangen av 2018 er det etterretningstrusselen fra fremmede statsmakter som er den mest omfattende og pågående sikkerhetsutfordringen for Norge og norske interesser. Trusselen er størst fra Russland og Kina. Hensikten er blant annet å oppnå innsikt i norsk nordområdepolitikk og forsvarspolitikk, militær infrastruktur og militære beredskapsplaner. I tillegg vil norske kunnskaps- og forskningsinstitusjoner og aktører innenfor industrisektoren være aktuelle mål for spionasje også i 2019. Utenlandske aktører viser særlig interesse for bedrifter som har unik kompetanse og teknologi, blant annet innenfor våpenindustri, romforskning, maritim sektor og helsesektor.
Russiske påvirkningsforsøk rettet mot å undergrave politiske prosesser og har mål om å øke polariseringen i Europa og NATO. Adferden blir ikke påvirket av avsløringen. Samtidig utvikles og endres aktiviteten. I tillegg til falske nyheter etableres en voksende mengde nyhetssider redigert for å sette vestlige samfunn og verdier i et dårlig lys. Norge er ikke noe unntak i denne sammenhengen. Informasjonsteknologien har blitt mer anvendelig og gjør det mulig å koordinere påvirkning i flere kanaler. Russlands pågående utnyttelse av et spekter av virkemiddel er tydelig og også utenfor det digitale rommet. Militærmaktens økte aktivitet i Arktis dreies mot at Russland mer aktivt signaliserer misnøye mot Norge og andre aktører i nordområdene. Etterretningstjenesten rapporterte både i 2017 og 2018 om russisk GPS-jamming. Tilsvarende har vi sett dette også i midten av januar 2019. I forbindelse med den allierte øvelsen Trident Juncture høsten 2018 ble det registrert flere tilfeller av GPS-utfall som påvirket norsk og alliert luftfart, så vel som andre sivile tjenester. Dette representerer ikke bare en ny utfordring for norsk og alliert øvingsaktivitet. Jamming er også en trussel mot blant annet sivil luftfart og politi- og helsetjenester i fredstid. Den skisserte utviklingen vil fortsette, og gjennom våpenprogrammet for perioden fram til 2027 vil russisk evne til sektorovergripende maktprojeksjon i fred, krise og krig øke. Fokuseringen på militærmaktens utvikling og konfliktene med Vesten fører til at Russland i større grad vender seg mot Kina for å få støtte til utbygging av infrastruktur. Det militære samarbeidet mellom Russland og Kina vokser også. På sikt må vi være forberedt på et tydeligere kinesisk nærvær også i nærområdene våre, både i sivil sektor og militært. En slik utvikling er i tråd med president Xis mål om å utvikle militærmakten i takt med landets stormaktsambisjoner. Beijing vil i fremtiden i økende grad bruke militærmakten som et utenrikspolitisk verktøy. Regionalt vil særlig utviklingen i Afghanistan og Nord-Korea prege bildet i 2019. 2018 innebar militær opptrapping i Afghanistan, samtidig som dialogen mellom USA og Taliban ble trappet opp. President Ghani er sterkt svekket, sikkerhetssituasjonen er forverret, og maktkampen fram mot presidentvalget i 2019 er i gang. Fallhøyden og konsekvensene dersom forhandlingene med Taliban bryter sammen, er derfor store. Nord-Korea på sin side i en mer autoritær retning. Rivaliseringen som utspiller seg i Libya, Syria og Jemen brer seg vestover, og det er sannsynlig at dynamikken i konflikten mellom sunnistatene vil bli tydeligere på Afrikas horn og i Nilandene i 2019. I Iran vil utfallet av den interne elitemaktkampen avgjøre landets politiske veivalg, og konfliktnivået vil øke fram mot parlamentsvalget i 2020. Mens utviklingen i Midtøsten og Afrika speiler stormaktsrivaliseringen, representerer kampen mot internasjonal terrorisme et unntak, der sammenfallende interesser har bidratt til ISILs svekkelse. Antallet terrorangrep utført av islamistiske ekstremister i Europa er halvert, en trend som man regner med vil fortsette i 2019. Likevel er det flere forhold som peker mot en mer sammensatt og uoversiktlig trusselbilde innenfor internasjonal terrorisme. For det første har ISIL større kapasitet, bredere nettverk og langt flere krigere enn da USA i 2010 erklærte operasjon Iraqi Freedom for avsluttet. For det andre har ISILs filialer i andre land i mindre grad blitt svekket som følge av kampene i Syria og Irak. Organisasjonen har fortsatt mange tilhengere i Europa, og det er klare tegn på at den fortsatt kan øve innflytelse over radikale miljøer og individer. Vi ser med andre ord flere forhold som indikerer at ISIL raskt kan gjenoppbygge kapasitet.
Antallet terrororganisasjoner fortsatt svært høyt. De har ofte lokale agendaer, og flere av dem har stort vekstpotensial. Ikke minst i Sahel-regionen i Afrika. Al-Qaida og flere regionale organisasjoner holder fortsatt på å styrke seg i kjølvannet av ISILs svekkelse. Også i Europa ser vi en utvikling mot et mer sammensatt og uoversiktlig trusselbilde. Fremmedkrigere har fortsatt stor betydning i og påvirkning på radikale miljøer. Et nytt element er at en rekke ekstremister vil løslates fra europeiske fengsler de neste årene. Kun et mindretall av disse er domfelte fremmedkrigere. Dynamikken i de europeiske nettverkene kan derfor få økt betydning for utviklingen av trusselbildet i Europa, uavhengig av hvordan terrororganisasjonene utvikler seg i Midtøsten og Afrika. Oppsummert er trusselbildet sammensatt og i rask endring og utvikling. Den teknologiske utviklingen har ført til at handlingsrommet til både statlige og ikke-statlige aktører har vokst. Denne utviklingen vil fortsette. Stadig flere både statlige og andre aktører vil få tilgang til avanserte våpensystemer og produksjonskapasiteter. Dette vil forsterke trenden mot et sektoroverskridende trusselbilde. I tillegg vil utviklingen føre til at aktører i stigende grad vil forsøke å skaffe sensitiv teknologi, også fra Norge. Dette er med på å gjøre oppfølgingen av rustningskontrollavtaler svært krevende i årene som kommer. Russlands brudd på INF-avtalen, som forbyr utvikling og utplassering av kort- og mellomdistansemissiler i Europa, er et tydelig eksempel på hvordan rustningskontroll og samarbeidsavtaler blir prioritert ned. Både USA og Russland har nå erklært at de ikke anser seg for å være bundet av avtalen. Med tiltagende stormaktsrivalisering øker også sannsynligheten for at opprustning fører til nye former for våpenkappløp, både regionalt og globalt i årene fremover. Reguleringen av internasjonal politikk vil bli ytterligere svekket. Jeg har nå gleden av å overrekke årets fokus 2019 til forsvarsminister Frank Bakke-Jensen.